President, i denne debatten synes jeg det har blitt sagt mye fornuftig fra regjeringspartiene. Jeg tror også vi kan berolige representanten Arnstad om at vi lytter både til kommuner og næringsliv. Vi etterspør også gode prosesser, det vet vi at departementet også gjør. Så er det selvfølgelig slik at tillit til forvaltningen er noe vi alle er avhengig av, og at Senterpartiet da på en måte ønsker å forhåndsdømme, det må stå for deres regning, eller er det kommende mulige forhandlinger i frykter, det er jo spørsmålet. Beklager, president. Men så er det slik at jeg ser at det har kommet inn en par stykker fra neste komité, som også skal behandle sine saker i arbeids- og sosialkomiteen. Det var en komité jeg satt i forrige periode, og det er slik, president, at dette er det siste innlegget jeg skal ha på Stortingets talerstol noensinne. Og da hadde jeg bare litt lyst til å si at det har vært utrolig givende å sitte på Stortinget i 8 år og samarbeide først med flere av de som er i arbeids- og sosialkomiteen fra salen her i dag. Hvis noen hadde fortalt meg, president, da jeg var medlem i Unge Høyre, at jeg skulle bli venn med Lundteigen, så hadde jeg ikke trodd på det. At jeg også fikk så god relasjon til Rigmor Aasrud, som irriterte seg grønn over meg i noen skoledebatter i Oppland for en del år tilbake, og Lise Kristoffersen, ja, det setter jeg umåtelig stor pris på. Samme vil jeg også si til medlemmene i den komiteen jeg sitter i dag. Vi har hatt det utrolig gøy sammen de 4 årene, selv om vi har vært rykende enige om mange. Og jeg tror, president, det er slik at jeg har vært sur på ordentlig på hvert enkelt medlem i komiteen. Men det har ikke hatt noen ting å si. Og de har vært sur på meg også, bare så det er sagt. Men det har ikke hatt noen ting å si for den personlige relasjonen. Og jeg har bare lyst til å undersøke hvor godt jeg liker absolutt alle som sitter i og har sittet i energi- og miljøkomiteen. Og takke for mange morsomme debatter, mange irriterende debatter, men mest av alt morsomme debatter. Godt samarbeid gjennom de årene vi har hatt. Så tusen hjertelig takk.